Å leve er ikke nok. Solskinn, frihet og en liten blomst må man ha, sier H.C. Andersen. Og det er det vi jobber for i aktivitetsdosetten. Hallo, Gudrun! Vi vil sikre at alle som bor på institusjon skal få en verdig og meningsfull tilværelse, og det er helt i tråd med kvalitetsreformen Leve hele livet. Vi har utviklet et system som sikrer at alle beboere får innhold i hverdagen som er tilpasset deres interesser og behov. Nå, vet du hva? 15 år yngre. Heldigvis er mange institusjoner opptatt av dette. Men ofte skjer aktivitetene sporadisk, og det er tilfeldig hvem som får oppmerksomhet. Ved å bruke metoden til aktivitetsdosetten får de ansatte digital opplæring og verktøy til å kartlegge hver enkelt beboers interesser og ønsker. Man kan si at vi setter livskvalitet i systemet.